sent av ovenfæld. Og flygtningen er nok en uten far, uten mor. Hører bare stemme, men vet ikke hvor de kommer fra. Han kommer fra, løper mot bordet og fremme. Mot svar der vi finner det, som får oss til å glemme. At vi er slynget ut i livet, nakt og små. Vi utstyres med tanker som skal hjelpe oss å forstå. Men tankene kan aldri rive hjertets begjær. Eller til sin tro. Hvor kom vi fra, hvor skal vi hjem?